I know you say you know me well, but these days I don't even know myself, no. Og i begynnelsen av sommerferien så dro mamma, søstra mi, kjæresten til søstra mi og jeg til bestefar. Og der var tante, onkel, to av fetterne mine, kjæresten til bestefar, mamma, søstra mi, kjæresten til søstra mi, bestefar og jeg. Og vi skulle spise, og vi grillet jo da. Men jeg spiste kanskje en til to grillpølser eller noe. For da hadde angsten min blitt enda verre. Og jeg klarte til og med ikke å spise med familien min. Og en annen gang i sommerferien var kjæresten til søstra mi hos oss. Og jeg klarte ikke å spise med søstra mi og mamma når han var hos oss. Og den dagen da, så skulle jo jeg prøve å spise med dem, med dem da, eller sammen med dem. Så jeg spiste en til to sånn veldig små biter av tacoen som vi hadde, som jeg hadde da. Så begynte jeg nesten å gråte, for jeg klarte jo ikke å spise med, eller mens han var der da. Så jeg gikk jo fort bort til den andre siden av stua med maten min. Så der pleier jo jeg alltid å spise, og der pleier jeg alltid å være og sånt da. Være på PC-en min og sånt. Men jeg klarte ikke å spise da heller. For jeg bare begynte å gråte. Så da fikk jeg et lite panikkanfall, tror jeg det var. Jeg tror det var noe sånt mamma sa at det var. Det var enten panikkanfall eller gråteanfall eller litt eller sånt. Og jeg gikk fort til døra og begynte å gråte veldig mye. Og mamma regnet med at det var noe sånt som skjedde. Så hun gikk til meg og trøstet meg. Og jeg spurte mamma om hun kunne si til kjæresten til søstra mi at det hadde ikke noe med han å gjøre, for han trodde jo at det var han. For han trodde jo at det var noe han hadde gjort. At det var noe han hadde gjort gærent, eller at det var noe han sa, eller et eller annet sånt da. Så mamma sa det til han da, og da skjønte han jo mer da. Og noen dager før jeg begynte på VG2, så ringte mamma kontaktlæreren min og spurte om hun kunne møte meg utenfor hallen på første skoledag. Og da sa hun at jeg skulle begynne i en ny klasse. Og at i den klassen var det enda mer tilrettelagt, og da hadde jeg mye timer med to av vennene mine, og begynte i klasse med hun ene venninna mi. Da jeg startet på VG2, så hadde vi fått en ny drosjesjåfør, og han slapp oss ikke ut av drosja før det kom noen lærere. Men det kom jo ingen lærere, så han kjørte ned til Vormlia, altså der de med veldig tilrettelagt har klasserom da. Og det viste seg sånn at vi skulle møtes der. Og da gikk vi alle samlet opp til hallen. Og så sto vi bakerst i hallen og gikk ut sist, da det var ferdig da. Så gikk venninna mi og jeg til nye kontaktlæreren min, og timeplanen min hver uke, det er jo på mandager, så er det jo 5 timer med produksjon og 2 timer med helsefag. Tirsdager så er det 5 timer med produksjon, og jeg har 1 time i kaffekroken. På onsdager så er det 2 timer med gym og 4 timer med produksjon. På torsdager så er det hele dagen på kjøkkenet, altså 6 timer da. Så der lager vi mat i kaffekroken. På fredager så er det 2 timer med økonomi, 3 timer med arbeidslivskunnskap, og 1 time med klassens time. Så det er veldig chill på skolen da. Men jeg gruer meg fortsatt hver dag til å dra på skolen. For jeg er med to av vennene mine hver dag. Hver gang jeg er med dem, så føler jeg meg
alltid utenfor. Enten så snakker de med hverandre og ikke med meg. Eller så går de fra meg da jeg går med dem. Eller så går de alltid til Gettan, som er altså en ungdomsbedrift. Uten å si fra til meg at de skal gå. Så de sier liksom nesten ingenting til meg. Og så det er sånn hver dag, det er sånn hver dag slash hver uke da. Og angsten min blir bare verre og verre for hver dag som går. Så når jeg smiler eller ler, så er det egentlig falskt. Jeg tuller jo veldig mye med noen av lærerne for at de ikke skal se at jeg egentlig er lei meg og ikke har det så bra. Det er akkurat sånn der hjemme også. Da jeg er med bestvennen min, så er jeg alltid meg selv. Vi ler, vi tuller, vi smiler, vi er gjerne, og så videre. Men alt det er for å ikke vise at jeg egentlig ikke har det så bra. Og nå blir jeg snart henvist til BUP. Og nå i det siste så gråter jeg hver gang jeg er alene. Noen ganger gråter jeg da jeg skal sove. Det har bare blitt verre. Og så er det noe som jeg ikke har fortalt til noen enda. Og ikke til bestvennen min engang. Og det er hun jeg stoler aller mest på av vennene mine. Nå i det siste så har jeg hatt noen tanker. Og de tankene som surrer rundt i hodet mitt er blant annet: det er ingen som er glad i meg. De hadde sikkert hatt det bedre hvis jeg ikke hadde levd. Hvis jeg hadde vært død, så hadde de sikkert hatt det så mye bedre. Og så videre. Men jeg vet jo egentlig at familien min og vennene mine blir veldig lei seg hvis jeg tar livet mitt, og så videre. Men uansett så kommer jo jeg ikke til å ta selvmord eller kutte meg eller noe sånt, for jeg tør ikke å gjøre det. Det er det som stopper meg. Men det som også stopper meg med å ikke ta livet mitt, er jo bestevennen min. Og vi er som søstre for hverandre. Og jeg vet at hun blir veldig knust hvis jeg tar livet mitt, og da ender det opp. Og da ender det kanskje opp med at hun tar livet sitt selv. Så det er det som stopper meg mest med å gjøre det da. Og så glemte jeg å fortelle en ting. Også i august eller september og sånn, så tok jo venninna mi livet sitt. Nei, og så var det i august eller september eller noe. Så fikk jeg en melding av gamle kontaktlæreren min med at venninna mi hadde ble død, eller at hun var død, fordi altså hun datt ned fra 7. etasje, tror jeg, en 7. etasje bygning eller noe sånt, så vi vet ikke hva som skjedde, om hun tok selvmord eller om hun ble dyttet ned eller noe sånt. Så, og så skrev henne jeg var venn med før at ingen bryr seg om noen jeg kjenner døde. Og da ble jeg ganske såret da. Men ja, jeg tror det var alt. Jeg vil gjerne si noe som jeg har skrevet selv. Det er noe av det her er som jeg egentlig føler det nesten hele tiden. Eller har det hele tiden, nesten. Behind my smile is a hurting heart. Behind my love, I'm falling apart. Look closely at me and you will see the person I am isn't me. I know you think I'm gonna wait for you. You think I'm